Fuera gusta de Magnus. Pero está. ¿Se han ido? Ya era alto mismo. De ahora, Lashi. ¿Por? Overall, fuck them. Ok, jeg tok mange med C4, heldigvis. Er noen faen med dere helikopter her, eller? Shit, ass! Holy! Nei, de har sånn der doning! De er alle bak der, kanskje. Ja, jeg må lade. Åh, jeg ser det. Jeg går for dem. Nei, de har flyttet seg. Nei, det er fortsatt et par der. Shit, ass. Skal jeg prøve å ta her? Nei, det funker det. Nei, ikke. Nei, nå er det dritmange her. Nå pusher de. Nei, vi har satt koppen, ja. Jeg er på bak her også. Jeg skjønner ikke, det funker fortsatt, ass. Jeg er fortsatt i livet her, liksom. Og lad. Nei, oppå bak, ass. Oppå taket. Og den Nate er vanskelig, ass. Ja, jeg vet. Jeg gjør det. Oh, what the fuck.